Nå, Stian, nå møtte vi selveste Valencia. Ja. Hvordan var det? Det var gøy. Vi spiller jo en litt annen fotball enn oss. Litt mindre direkte og flinke til å holde i ball, så vi ble løpende litt imellom. Men vi kom allikevel til en del store sjanser, så det var bra. Litt mer effektive, så vinner vi mer enn det vi gjør, og det synes jeg vi bør egentlig. Vi må bli mer effektive hvis vi skal ta poeng i tippeligaen nå. Nå vi på det flotte anlegget her, og møter et av verdens beste lag, i hvert fall B-laget, og vi slår dem. Ja, det er veldig gøy. B-laget her hadde sikkert, de hadde garantert ikke gjort seg vårt i tippeligaen, for å si det sånn. De er gode ballspillere alle sammen, men vi står bra imot defensivt, og skaper en god del sjanser offensivt, så vi må si oss fornøyd, synes jeg. Jeg synes du var en av de beste på Stabæk i dag. Takk for det. Det tror jeg Valencia synes også, fordi de klarte ikke å ta fra deg ballen. De måtte ty til frispark. Ja, jeg synes det går litt i stå noen ganger. At vi kan bli litt flinkere til å finne hverandre. Selv om vi skaper en del sjanser, så kan vi prøve kanskje å bli litt inspirert av Valencia. Til å bevege oss bedre og holde litt lengre ball. Være litt tålmodig, for vi blir slitne. Jeg merker vi bruker mye krefter defensivt, fordi de maler og maler. Så hvis vi lærer litt der, så tror jeg det blir veldig bra. Herlig. Tusen takk. Det var gøy å se på. Ja, bra.